I gamle dager var det ferjemannen som fraktet folk over Drammenselva ved Øvresund. I dag er det litt enklere. Høsten 2011 kunne den 7. brua over Drammenselva åpnes, Øvresund bru. Med denne brua er den etterlengtede sentrumsringen komplett. Sentrumsringen er veldig viktig for å få trafikken ut av sentrum i Drammen. Den avlaster sentrum på en fantastisk god måte. Det hele startet med veipakke Drammen i 1994. Det var mange visjoner om hvor fint det skulle bli i Drammen. Planen var å få biltrafikken ut av sentrum. Og så skal vi lage et paradis langs elvebredden her, sånn som det var i gamle dager. Og folk kan komme inn og fortøye båten sin langs elvebredden her, i stedet for å bli eksosforgiftet. Takk for meg. På 90-tallet ble en rekke veiprosjekter ferdigstilt. Bragernes-tunnelen ble åpnet i 2002. Vi åpna Bragernes-prosjektet for trafikk den 14. august i 2002. Bragernes-tunnelen går gjennom Bragernesåsen og leder trafikken utenom sentrumsområdene. Nå kjører vi inn i Bragernes-tunnelen. Ja, det stemmer. Den er 3,1 kilometer, inkludert miljøtunnelene på begge sider. Massene fra Bragernes-tunnelen ble blant annet brukt til å lage Elveparken på Bragernes-siden. Med Elveparken og nye sentrumsveier vant veipakke Drammen Vakre Veiers pris i 2004. Samme år begynte byggingen av Kreftingsgate på Strømsø-siden. Kreftingsgate går fra rundkjøringen nederst i Konnerudgata til rundkjøringen ved Øvresund bru. Utgangspunktet for å bygge Kreftingsgate var jo at Grønland skulle åpnes opp for næringsvirksomhet. I dag ser vi en helt ny bydel vokse fram i dette området. I 2008 åpnet gangbrua Ypsilon. Da har det stor glede for meg å erklære Ypsilon for offisielt åpnet. Sammen med det eksisterende veinettet var det kun Øvresund bru som sto igjen for at sentrumsringen skulle bli komplett. Målet vårt med prosjektet var å lage en bro som var rolig i bybildet. Brua har et asymmetrisk snitt med kjørebane på ene siden og gang-sykkelbane på andre siden. 12 centimeter venstre! Byggingen av Øvresund bru startet i 2008. Veldig spesiell bru. For en ingeniør så er den jo ikke sånn rett fram, men med disse krokte søylene og denne y-en med dels stål og dels betong. Så tar vi dem rett over, så da får vi kørgene opp på toppen. I tillegg til at den har fire kjørefelt, ble det på utsiden av brua laget gang- og sykkelvei. Det ble lagt stor vekt på å få en enhetlig visuell profil i byggeprosjektene. Det er den samme røde granitten som man ser i undergangen ved Kreftingsgate som rundt landkarene. Brua sto ferdig i september 2011, og vi er godt fornøyd med resultatet. Denne brua er et flott skue, meget trafikksikker. Statens vegvesen har her gjort en meget god jobb for å få dette til. Bru over Øvresund kommer til å få en helt sentral rolle som den siste biten i sentrumsringen. Nå er den på plass.